Hei! Vi lederne, vi har en satsning for dere som jobber I barnehage. Denne høsten så har vi eget kurs og eget temamøte for dere. Hvis du leser litt lenger ned dette nyhetsbrevet her, så kan du lese litt om hvordan du kan redusere sykefraværet I din barnehage, I tillegg til en del andre interessante ting. Visste du forresten at den mest populære medlemsfordelen I lederne privatrettslig bistand? Det får du I tillegg til at du får hjelp I spørsmål om lønn og arbeidsvilkår. Vi ses!